163, og vi har klassevinneren i pluss 163. Best, Vibeke! Det kommer vel ikke som noen bombe, men jeg ber dere om en kvart vending til høyre. Dette er altså de beste av de beste jentene, og jeg synes de fortjener noe mer applaus enn en stille sal. Ny kvart vending til høyre, slik at ryggen vender mot dommerne. Kvart vending til høyre. Og front mot dommeren igjen. Siden dere nå er bare to, så regner jeg med at dommerne er fornøyd, men da gjør vi det sånn at vi bare slipper dere bak scenen, og så kaller vi bare fram igjen vinneren. For i overall så er det ingen nummer to, der er det bare vinner. Får vi bare vinneren fram igjen? Overall-vinner Body Fitness, Oslo Grand Prix 2012, Vibeke Hermansen! Gratulerer, Vibeke!